Hvordan vil du at jeg skal sitte? Jeg heter Simon. Jeg manusansvarlig i Nablarevyen 2025. Første revyen jeg var med på var Nablarevyen 2023. Da var jeg skribent. Fortsatte som skribent i revyen 2024. Og så stilte jeg som manusansvarlig da, i revyen 2025. En innballsketsj er et underholdningsinnslag på immatrikuleringsballet. Det en tradisjon at revyen stiller opp med et eller annet som de viser til de spente førsteklassingene. Nå starter studietiden. Som mye annet så startet innballsketsjen som en idé. Jeg likte veldig godt ideen om at vi kunne lage en musikkvideo. Til Vinnie-melodien skrev jeg en tekst som utforsker hva det å være en fysmatter og hvilke kjerneverdier kanskje vi har her på fysmat. Filmingen av innball-sketsjen gjorde vi med uvurderlig hjelp fra Procom. David fra Procom, leder Procom nå, har jo veldig bra utstyr som han var så behjelpelig med å låne bort, og han sto også for filmingen, all filmingen, så veldig credits til han. Så det en scene der hvor det en student som blir ferska med å liksom være på ChatGPT, og så prøver han liksom skjule også kamera, liksom holde hånda foran linsa. Regien av denne musikkvideoen og det å styre revystyret, at han gjør det jeg vil i denne videoen, gikk egentlig veldig bra. Han har full kontroll, han har visjonen på plass, og det det viktigste. Ja. Det det handler om. Det var veldig morsomt å gi regi. Jeg hadde en veldig klar versjon på hvordan jeg ville at musikkvideoen skulle se ut i sin helhet, og da hjalp det å forene den visjonen med hvordan vi utførte filmingen av de ulike scenene, og hvordan det ble klippet sammen i ettertid. Jeg synes filmingen av de scenene inne på kontoret var noen av de kleinste. Det var litt vanskelig å koordinere hvordan vi skulle få til hele det klippet. Det et sammenhengende klipp, fra man åpner døra og til man filmer at jeg rapper på et armlene på sofaen. Litt vanskelig å koordinere med å åpne døra, jeg var klar der på armledet, og at jeg skulle ha playback, lydklipp fra mobilen som spilte, og koordinere det med at døra skulle åpnes på det tidspunktet jeg hadde sett for meg i musikkvideoen. Så det var litt vanskelig å koordinere alt det, men det gikk bra til slutt. Jeg fant også ut at det bedre å faktisk synge enn bare mime når du skal filme sånne musikkvideoer. Lettere å synkronisere bilde og lyd. Bare et lite tips. I denne sofaen også skal man tilte opp da, til en klokke egentlig, som jeg tenkte skulle henge her et sted. Ja. Og så skifter den klokka da, sånn at man liksom går gjennom en hel pause der hvor en person bare har sovet seg på kontoret. Creds til Andrea for å lage noen utrolig fine tegninger av digitale klokker. Jeg hadde ikke planlagt helt på forhånd hvordan den klokkescenen skulle se ut, eller hva slags type klokker det skulle være. Jeg hadde sett for meg at man kanskje kunne finne noen analoge klokker og bare henge på veggen. Men det ble en nødløsning med noen tegnet digitale klokker. Jeg så glad for å ha med Emilio, da, regissøren, som skuespiller i denne musikkvideoen. Det bare helt fantastisk hva han klarer å få til med mimikk i ansiktet. Og det gull verdt, altså, de scenene med han i musikkvideoen. Det sånn at du liksom tar nærbilder av kaffekoppen, og så skal den zoome ut, da, og så går du forbi. Går opp igjen når jeg skal begynne å gå. Jeg skal begynne å gå inn og klipp. Det var også utrolig fint å ha med David som kameramann gjennom denne prosessen. Jeg har ikke så mye erfaring med dette her fra tidligere. Det var veldig fint at han kunne bruke sin erfaring og tolke min visjon og ideer på hvordan dette skulle se ut, og faktisk gjennomføre filmingen av scenene på en måte som jeg veldig fornøyd med. Ok. Ja. Kjør, film. Så.
Vi hadde en case med snabla. Snabla blir jo nevnt I videoen og skal ha en cameo. Men da vi kom på kontoret for å filme den dagen, så var altså snabla ikke å finne. Har vi snabla? Snabla. Det jo litt essensielt at vi har snabla her, men... det ikke HC som har snabla? Hadde du den? Jeg hadde ikke snabla, ass. Det en tradisjon at ulike linjeforeninger går og lusker rundt på andre sine kontorer og stjeler de mest verdifulle artefakter fra de andre linjeforeningene. Og vi mistenker at det dette som har skjedd nå, altså at snabla rett og slett ble kidnappet av en annen linjeforening. Nei, faen, oi. Jeg fikk også kjent på det å ta ansvar og delegere arbeidsoppgaver rundt omkring. Ha kontroll på hele prosessen og sørge for at dette prosjektet går I land. Du står med fingeren tydelig for å stoppe, og du skribler litt febrilsk notat på den. Ok. Også... fikk det på film, ikke sant? Jeg synes jo som sagt at ting gikk veldig bra, egentlig. Oi, du gjorde det her, da! Hei, dere! Kom igjen, da! Der, ja. Nydelig. Så skal vi filme de innledende scenene. Det da dialog mellom fysmatter og innløkker. Så da går vi oppover den bakken der da. Ja, det var det bra da, kanskje altså. Ja. Filme litt dialog. Hvordan det å filme det da? Det vanskelig? Det tar flere takes av dem. Men det veldig kjekt å ha sånne mikrofoner. Så ikke lyden bare forsvinner. Nå! Nå vi oppe igjen. Tenk at nå starter studietiden, liksom. Om 5 år, så kommer vi ut her I farmen. Jeg gjør I hvert fall det, da. Men du studerer litt bra I matematikk. Ja. Hva du liksom jobbet med da? Nei, altså, hvis du tar en ny master, så du har det andre matematikk. Du har industriell matematikk. Ja, og det samme av det. Men hva egentlig en fysmatter? Snart ferdig med det, filmingen. Det gikk noe egentlig ganske bra. Jeg synes vi brukte tiden veldig effektivt. Man kan jo se for seg at filming av videoer kan ta veldig lang tid. Totalt fikk vi 30 minutter med videomateriale som ble klippet ned til 3 minutter, 14 sekunder og 159 000 eller. Ja, ferdig. Du har det du trenger. Jeg har det jeg trenger. Så flott.